Fint, men han ikke går før. Det mitt første minne. I flere tiår har det blitt snakket om at ikke alt som det burde være i Tysfjord. Det var jo en lovløs plass. Det jo ikke en ting jeg ikke har sett i min barndom. 151 overgrepssaker. En hel generasjon med barn som har vært sviktet. Skammelig. Jeg kan ikke bare slippe av den saken her. Hvordan kunne dette skje i et så lite samfunn? I Tysfjord så har man brukt 150 år for å lære den norske befolkningen er mer verdt enn det samiske. Selvfølgelig gjør det noe med det. Det gjør noe med psyken din. Det gjør noe med troen på deg selv. Det er så mange som har visst, og ingen som har reagert. De kjente til, men mot hver og gjør mot. Denne systemsvikten har pågått i over 50 år. Og 70% av ofrene er lulesamiske barn og kvinner. For meg er det fremme. Jeg kjenner ikke mitt eget folk. Jeg kan ikke leve med å være en del av et rettssamfunn som kan fortsette en så stor urett. Hvorfor blir ikke samene tatt på alvor?